A partir deste dia, tudo muda. Ok, dette skjer i dag. Kaffe, jobb, inn til Oslo, møtte Tobias, kjøpe filter til kamera, ta bilder, hjem, sove, ferdig. Det som er planen nå, det er at jeg skal møte Tobias, og så skal vi gå på foto og video. Og så skal vi se om de har den delen jeg trenger for å kunne bruke ND-filter på denne linsen. Det kan jo bli spennende. Jeg lurte på om jeg skal møte han først, eller om jeg skal ta en kaffe nå. Kjenner han rett, så vil han ha en kaffe nå. Så da tror jeg venter. Hallo! Det er sånn liten av deg. Ja, han får mye lyst. Det er Tobias. Si hei, Tobias. Nå skal vi gå. Ja. Hatt en fin dag, Tobias. På jobb? Nei. Nei. Det har vært mye å gjøre. Nei. Nei. Nå er det klokka 12. Det var det klokka 12? Nei, jeg var på jobb klokka 12. Du var på jobb klokka 12? Ja. Ok, så du kjører det vanlige da? Nei, jeg hadde vært syk, vet du, så da... Ah, ja. Det er ikke så klart jeg kan flytte meg når jeg står opp. Sånn er det. Så nå klarer jeg å gå. Spennende. Ja, ok. Vi får se om vi blir like. Sånn, tenker jeg. Hvor går tur nå? Det er Youngstorget, kanskje? Skulle du ikke inn i en bokbutikk? Jo, det kan jeg skulle inn i en bokbutikk. Ja, vi kan gå til bokbutikken. Ja, gå til bokbutikken. Se, det er Høymann. Bokbutikk? Hæ? Høymann? Det er en Høymann, ja. Oh. Høymann. Det er verdens høyeste mann, da. Fortell deg det, Høymann. Nesten like høy. Da steller vi oss inn da. Nesten like høy. Hva er det å si da?
faktisk nesten like høy. Jeg må sitte i en gulstol. Ja, sett deg. Kler deg. Hæ? Jeg kler deg. Hva er det som sa kler deg? Kler deg. Nei, jeg er sulten, Tobias. Nå går vi og spiser. Ok, ja. Takk skal Brian Litzy. Dagen over. Det har vært en bra dag. Fått til mye. Nå er det natta.